Omvendt statistikk. Vi skal nå se på kapittel 1 om fundamentale begreper, og spesielt se på det her med sannsynligheter. Agendaen for denne videoen her er å se på sannsynlighet, der vi ser på to typer sannsynlighet, nemlig eksperimentell sannsynlighet og utfallssannsynlighet. La oss starte med å definere eksperimentell sannsynlighet for et utfallsrom. Det er gitt ved denne formelen her, der NU er da antall ganger som utfallet U inntreffer, delt på det totale antall forsøk som vi ser på. Og dette forholdstallet der kalles da FU, der FU kalles også da empirisk sannsynlighet eller relativ frekvens. Så alt i alt så har vi faktisk tre forskjellige navn da på en og samme sannsynlighet. Vi kommer til å hovedsakelig kalle det eksperimentell sannsynlighet i dette kurset. Og grunnen til det vil bli klare etter hvert, for vi må skille mellom det og en del andre sannsynligheter, som for eksempel utfallssannsynlighet. Det kalles også i en del sammenhenger for empirisk sannsynlighet, og det kalles også for relativ frekvens, denne størrelsen her. NU, som er altså telleren her, er altså hyppigheten eller frekvensen av utfallet U. Og N og FU, det kan også gjerne da visualiseres i et histogram. Vi gjør ikke det i denne videoen her, men i boka så visualiserer vi det ved hjelp av histogram. På kort form så bruker vi å skrive at den eksperimentelle sannsynligheten for utfallsrommet er da antall ganger utfallet U inntreffer delt på totalt antall forsøk, eller kvotenoperasjoner, antall gunstige delt på antall mulige forsøk. Så dette er det vi mener med kortnotasjon. Legg også merke til at det her dreier seg mye om telling, for det å finne antall ganger U inntreffer, eller finne antall forsøk totalt vi har, det er i mange sammenhenger bare et spørsmål om telling. Og for å da finne sannsynlighetene, så må vi telle, og det er da telling, er da en egen grein inni matematikken, som kalles kombinatorikk, og det skal vi se på senere i dette kurset her. Det er faktisk ganske vanskelig. Men det viktige for denne videoen her er ikke å vite at telling er assosiert med kombinatorikk, men det faktum at den eksperimentelle sannsynligheten er bare antall gunstige delt på antall mulige. Det er den viktige takeawayen i den videoen her, så skal vi i en senere anledning vise hvordan vi finner disse her eksplisitt når det blir litt mer komplisert, og vi må bruke kombinatorikk. Så la oss se på et eksperiment. Vi ser på en person som får en vaksine, og den personen utsettes for smitte, og så registrerer vi om den personen blir syk eller ikke. Utfallsrommet for dette eksperimentet er at den blir smitta, eller at den ikke blir smitta. En liten kommentar. Dette er den typiske innledningen vi har når vi ser på, skal gjøre eksempel, nemlig vi først skriver ned hva eksperimentet dreier seg om. Det er ofte oppgave A, og du ser at det er ofte bare enkle, det skal være veldig kort det å beskrive eksperimentet som sådan. For da er vi mye bedre i stand til å forstå og regne på det vi ønsker å forstå. Så er neste oppgave å bare skrive opp som regel da, utfallsrommet, i dette tilfellet smitta og ikke smitta. Og som sagt, når vi har disse to her, da kan vi sette i gang og spørre gode spørsmål som dreier seg om det aktuelle eksperimentet. Så la oss da se på for eksempel 5000 personer, altså at vi gjør 5000 eksperiment. Og anta at 71 av disse blir smitta, og 4929 ikke blir smitta. La meg ta bare en liten kommentar her før vi går videre. Hvis vi summerer N smitta, pluss N ikke smitta, så får vi da 5000. Og det ser vi at den pluss den, det blir faktisk 5000, sånn som det skal være. Det er greit å ta sånne sjekker, slik at vi forstår hva vi regner på. Så kan vi spørre spørsmålet, hva er de eksperimentelle sannsynlighetene?
Jo, da har vi to av dem, for vi har to utfall. Derfor er det to eksperimentelle sannsynligheter. Det er da sannsynligheten for å bli smitta, som er da antall gunstige på antall mulige, 71 delt på 5000, som blir da dette tallet her, 0,0142. Den andre eksperimentelle sannsynligheten er da eksperimentelle sannsynligheten for å ikke bli smitta, antall gunstige på antall mulige, den delt på den, som blir da 0,9858. Så en liten ting før vi går videre. To ting jeg har lyst til å si. Det første er at vi først bruker å skrive opp bokstavformen, deretter tall, og så kommer kalkulator. Så legg merke til de stegene der. Først bokstaver, deretter tall, som nummer to, og til slutt så har vi da kalkis. Det er sånn på en måte vi ønsker å bygge opp svaret våre. Ikke gå rett på tall, for da blir det mye vanskeligere å forstå hva det dreier seg om. Det var det ene. Den andre kommentaren er følgende. Da kan vi se her da, hva summen av disse her blir. Så hvis vi nå tar F smittet pluss F ikke smittet, altså summerer den der pluss den der, da får vi en sånn som det bør og skal være. Nemlig at det å summere alle sannsynlighetene over alle mulige utfall i utfallsrommet, må summeres opp til en hvis dette skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling. Og det ser vi at det er i dette tilfellet. Summeres av to karene der, så får vi dette. En liten kommentar til før vi går videre. Hva er det F smittet betyr? Jo, det betyr at sannsynligheten for at vi har tre sannsynligheten for at når vi har N lik 5000 i dette tilfellet, da, for at en person er smitta for det aktuelle eksperimentet, er da lik 1,42%. Det er det dette betyr, så vi må forstå hva vi har regnet på. Og det samme her, sannsynligheten for at person ikke blir smitta, er da 98,58%. Så en ting er å regne ut det rent teknisk, en annen ting er å faktisk forstå hva vi regner på. Og begge de to aspektene der er typiske spørsmål som vi kan spørre i forbindelse med øvinger, og for så vidt også eksamen, når vi har den type oppgaver. Som vi sagt, vi så på 5000 personer, og gjorde et eksperiment på 5000 personer. Kan vi gjort et eksperiment på 50.000 personer, eller 500.000 personer? I den grensa, når vi lar n gå mot uendelig, så får vi det vi kaller utfallssannsynligheten. Med andre ord, la meg bare skrive litt opp her, at det vi så på i stad var eksperimentell sannsynlighet. Og det her er da n lik endelig. Men dersom vi lar n gå mot uendelig, så får vi det vi kaller utfallssannsynlighet. Sannsynlighet, og i det tilfellet så er det altså n lik uendelig. Så den her kan vi se på som teoretisk. I den forstand at det er umulig å gjøre uendelig mange forsøk, men i den grensa når vi lar n gå mot uendelig, så er det ofte en definisjon på sannsynlighet, eller i vårt tilfelle da utfallssannsynlighet. Det er en mulig definisjon. Så utfallssannsynlighet, det skal vi se på en egen video, for det er ikke temaet her. Det som er temaet i denne videoen her, det er eksperimentell sannsynlighet, men vi vil at dere skal vite at det er på den eksperimentelle sannsynligheten i denne videoen, men at det er også en ekstremgrense av antall forsøk n går mot uendelig, som vi skal se på senere, og den grensa har fått et eget navn, som sagt, utfallssannsynlighet. Så eksperimentell sannsynlighet for en begivenhet. Hva er nå det? Jo, fordi at vi har sett på følgende, som sagt. Sannsynlighet for utfall. For et utfall. Det har vi sagt at det er FU. F-indeks U er N-indeks U. Det er på N. Der U-en da indikerer at vi ser på et spesifikt utfall. Men hva om vi ser på da en serie av utfall, altså en begivenhet, hvordan vil da denne formelen her generaliseres og utvides? La oss ta en titt. Da må vi utvide definisjonen, og
Da blir definisjonen gitt ved det her. Og som sagt, la meg bare skrive opp den her for et utfall. Altså eksperimentell sannsynlighet for et utfall er jo da det her, mu delt på n, der u-en her er en indeks. Så den eneste forskjellen vi har virker veldig liten, nemlig at indeksen er forskjellig der og der nå. Men den lille bagatellen der, tilsynelatende, har faktisk en ganske stor implikasjon av både konseptuelt og også regneteknisk, som vi skal se på et eksempel ganske snart nå. Så det vi har gjort, vi har utvidet denne definisjonen her, som dreier seg om eksperimentell sannsynlighet for ett utfall, til denne her, som er en generalisering eller en utvidelse av denne, til å også da inkludere eksperimentell sannsynlighet for en begivenhet. Dette var litt teoretisk, la oss se på et eksempel. Så eksempelet er, vi ser på en ubalansert terning som kastes, og antall øyne registreres. Utfallsrommet er da fra 1 til 6, sånn som denne. Og igjen, så legger vi merke til, vi starter eksempelet vårt med å skrive opp eksperimentet, og deretter utfallsrommet, og da har vi det fundamentale og viktigste maskineriet i gang til å kunne svare på eksplisitte spørsmål. Som kan da være at vi ser på begivenheten der vi har kun partall, som er altså 2, 4, 6. Vi kan se på begivenheten S2, der vi har kun oddetall, altså 1, 3 og 5. Vi kan se på S3, som er 1, 2, 3, altså alt som er mindre enn 4. Og S4 er 4, 5, 6, som er da større enn 3. Men la oss konsentrere oss om bare den der nå i første omgang. Og la oss si at vi har gjort 1000 kast av terningen, og at da følgende er utfallet av disse 1000 eksperimenter som vi har gjort. Nemlig at vi får 1 øyne 259 ganger, vi får 2 øyne 59 ganger, og så videre, og 6 øyne i terningen får vi da 125 ganger. Så det her er det vi kaller en fordeling. Fordeling, og det her er da utfallet av det aktuelle eksperimentet som vi har gjort 1000 ganger. Så, hva er de eksperimentelle sannsynlighetene for begivenheten S1? Og jeg bare skriver opp hva S1 var. Det var 2, 4 og 6, altså at vi får et partall. Jo, da er svaret at vi må summere over 2, 4 og 6. På følgende måte. Så da ser vi at dette er jo formelen fra i stad, f av S1, som er da eksperimentelle sannsynligheten for begivenheten SM. Det er jo det oppgaven spør etter. Og da ser vi at NS1, da skal det stå her, er jo da summen av disse der partallene fra 2, 4 og 6. Og den må vi da finne fra det som er oppgitt i tabellen. Og tallene som er oppgitt i tabellen er da følgende. Det er da 59, det er da 72, og det er 125 delt på det totale antallet forsøk som vi har, i dette tilfellet 1000, og da får vi litt over 25%. Hva betyr dette? Jo, sannsynligheten for at vi får et partall antall øyne i terningen er litt over 25%. Det er det dette betyr. Så det å gjøre en tolkning av dette her, som sagt, er bare å se på hva den begivenheten S1 her er for noe. Så i vårt tilfelle var det 2, 4, 6, og da ser vi hvordan vi skal tolke dette her. Så til slutt, i dette eksempelet. Så den lille bagatellen her om at vi fikk her en S1, en annen indeks, det har faktisk en del regnetekniske implikasjoner, nemlig at vi nå summerer over de aktuelle utfallet i det aktuelle begivenheten. Så da må vi summere over alle disse tre her nå. Så da ser du at det hadde en naturlig utvidelse å se på den eksperimentelle sannsynligheten for en begivenhet, og ikke bare ett enkelt utfall. Så la oss nå bare gjøre en oppsummering av videoen.
Nemlig, vi har her sett på sannsynlighet som vi deler inn i to. Eksperimentell sannsynlighet og utfallssannsynlighet. Når vi ser at vi har ett utfall, så er da den eksperimentelle sannsynligheten gitt ved denne formen. Når vi har flere utfall, det vil si begivenheter, så vil denne formelen generaliseres til denne formelen med en annen indeks bare sammenlignet med denne. Men, som nevnt, den lille bagatellen der har en del regnemessige implikasjoner. Så skal vi i en egen video se på det her med utfallssannsynlighet, og den kommer senere.